Vi skal se litt på hvordan å eskape en armtriangel. Men først litt på prinsippet på hvordan å få en armtriangel. Det som er veldig viktig med en armtriangel, det er at man stopper blodbanen opp til hodet. Blodbanen går via nakken, og den ene armen til parten min her, på den siden her, er med på å stoppe blodet mitt til å strømme opp til hodet. På andre siden er det min egen skulder som skjuler seg bak hodet her, som er med på å stoppe den blodbanen. Hvis vi ser fra starten her, så har vi skuldra mi baki der, og vi har armen hennes her. Vi ønsker å ta bort mye av det trykket her. Så det vi kan gjøre er å ta tak i vår egen arm, og herifra skyve den nedover. Nedover mot hofta. Vi hjelper til med vår motsatt arm, med å holde rundt denne armen og pushe den nedover mot hofta. Samtidig som vi presser albuen vår nedover den veien her, så ønsker vi å flytte kroppen vår bortover den veien her. Her ser vi at jeg går videre til å bridge og flytte kroppen min mer den veien her. Så nå har armen min fått den retningen der, med press nedover, og kroppen min er nå på vei over i en mer landposisjon til venstre her. Når vi ser at det begynner å legge over hofta her, jeg skal prøve til syvende og sist komme til belly down. Nå er jeg ikke fullstendig på belly down, men i stedet for at magen peker oppover, så peker den sidelengs her. Vi ser hvordan dette har tatt bort veldig mye av det initiale trykket som var her. Det tar også bort litt trykk her etter hvert. Videre så er det viktig med at den armen her er høy. Hvis den armen her blir liggende på bakken her, så er det åpent for kimuraer og sånn fra partneren min til side når jeg kommer med i posisjon. Så jeg demonstrerer her at armen skal være høy, også fordi at jeg ønsker å ta rundt hodet hennes når jeg kommer helt rundt. Nå ser vi at magen min er fullstendig belly down, og hofta mi har kommet seg opp i været her. Vi ser også at hodet mitt nå kan begynne å tenke på å poppe ut gjennom armen her, mens jeg tar tak i hodet hans med megaarm her. Så jeg går rundt, får tak i hodet hans. Jeg prøver å ta tak i haka på undersiden her. Vi ser hodet mitt har poppet ut gjennom armen hans her. Og med min siste arm, som vi ikke ser det, på andre siden her, så tar jeg tak i beina hennes. Så jeg har nå haka og beinet. Jeg bruker da til å flippe den over til sidemount. Og da er en metode man kan escape arm triangle på.